president. Det er mange som bruker uttrykket drømmer i denne debatten. Jeg tror drømmene liksom ganske jevnt fordelt utover det ganske land. Jeg tror det er mange foreldre rundt om i distrikts-Norge, utkant-Norge, som har en drøm, og det er å få la sin sønn eller datter få lov å vokse opp i sin egen region, og se en mulighet for utvikling i sin region på samme måten som man ser vekst og utvikling i gullkysten som vi har fra Trøndelagsgrensa og sørover, og ikke minst de mange anlegg heisekraner som man ser i denne regionen. Ingen president skal legge skjul på at petroleumsaktivitet er forbundt med risiko. Men Havforskningsinstituttet har jo sagt noe om risiko hvis man tar seg bryderiet med å lese om hva verstefallskonsekvensene kan bli i form av et potensielt uheld. Da burde man absolutt ikke ha satt i gang virksomhet i Norskehavet. Definitivt ikke i Barentshavet. Man burde stanse all skipstrafikk. Man burde også ha den respekt for lokaldemokratiet, som representanten Strøm var inne på, at her sier altså 10 av 11 kommuner ja til konsekvensutredning. Man burde ha satt seg inn og reflektert eller drømt litt om hva slags utfall det har for disse områdene, disse enorme områdene. Dette er ikke et begrenset område, men når vi ser den svært bedrøvelige befolkningsutvikling disse regionene har hatt nå de siste 25-30 år, hvor eksportartikkel nummer 1 er altså send gutter og jenter sørover til denne regionen i særdeleshet, men også i spesiell grad til Vestlandet. Jeg tror, president, at når vi har en debatt som dette, så må man ta i betraktning at Nordland 6 og 7 og Troms 2 er et enormt geografisk område. Det er ingen som snakker om å drive noen form for politisk russisk rulett eller næringsmessig russisk rulett, eller stikk produksjonssporet i et korallrev. Man må ikke glemme at dette er en virksomhet vi har 40 års erfaring i, med verdens toppstandard innenfor teknologi og miljø. Derfor, president, så tror jeg faktisk det at de som utviser den aller største motstand mot at denne delen kan også bli vurdert i form av noe annet enn UNESCO-standard eller UNESCO-status, det er altså en gjeng som går rundt heisekranene og anleggsmaskinene i denne delen av landet. Så vær så snill i debatten og ikke prate på vegne av de som bor i denne regionen, som hver dag kjemper for å finne ut hvordan skal de skaffe en jobb for fremtiden til sin datter eller sønn.